Hei og velkommen til NTNU Cribs. Tungt inspirert av MTV-serien med samme navn, der de besøkte verdens største kjendiser i megavillaen deres, med så mange soverom og så mange kjøkken at de ikke engang hadde brukt halvparten av de, så ønsker jeg her å gi dere et litt mer jordnært inntrykk av hvordan NTNU-studentene bor. I denne serien så skal vi innom parleiligheter, sitteleiligheter, privatkollektiv, for å vise litt fram hvordan vi studenter bor, da, for å gi dere en liten pekepinn av hva dere går i møte når dere skal flytte hjemmefra for å begynne å studere. Velkommen til episode 6 av NTNU Cribs. I dag så er vi på Moholt studentby, som kanskje er Norges største og eldste studentby. Den er faktisk så gammel at om Afrika er menneskenes vugge, så er Moholt studentenes vugge. Om foreldrene dine har studert i Trondheim før, så er det nesten garantert at de enten har bodd her, eller har vært på fest i kjellerne til noen av de gamle blokkene akkurat der. På Moholt studentby så skiller man i de gamle blokkene, som er de murstein der, og de nye, som er de høye tre der borte. I dag skal vi besøke Vasek, Jonas og Bendik, som bor i et av kollektivene i den gamle blokka der borte. Velkommen til Moholt. Velkommen til 50. etasje. La meg vise dere rundt. Her har vi fellesarealene. Vi har kjøkken. Vi har bord. Vi har stoler. Vi har alt vi trenger til å lage verdens beste mat. Vi har komfyr, og vi har kjøleskap. Vi har skaffet sponsorsamarbeid med Bunnpris. Så vi spiser gratis. Skal vi ta en tur inn på rommet mitt? Dette er det beste rommet. Her er rommet mitt. Sengen min. Jeg sover ofte der. En tavle. Viktig å holde ikke bare musklene, men også hjernen i god form. Så her skriver jeg ofte ned viktige ting, da. Ja, gjør kompliserte utregninger og slikt. Her har vi fine utsikten min. Det er fint med litt bilstøy og sånt. Det er fint når man jobber, fordi da kommer man i zonen, da. Her har vi hylla mi, kjøpt på IKEA, og vår store stolthet, Genscape Balkin, den kybernetiske tenkemåten. Her har vi badet vårt. Stig på. Det er ikke mye, men det fungerer. Vi har en dusj. Vi har speil. Og vi vasker også hendene våre her i vasken. Som dere ser, så har vi tilgang på rennende vann også. Hei! Jeg heter Vasek, og jeg har bodd på Moholt i et halvt år nå. Nå skal dere se rommet mitt. Vi har da en liten konkurranse da, blant alle her, om hvem som har best rom. Så nå er rommet mitt litt ryddig, fordi jeg har fikset en ny PC. Hvorfor rommet mitt er bedre, alle er mye bedre enn Arvin sitt, Bendik sitt og Gon sitt, det er jo selvfølgelig fordi jeg har en godstol. Og så har jeg da PlayStation 3. Det har ikke de da. Selvfølgelig. Så har jeg da fikset en PC her, og så er egentlig dette cribben mitt da. Jeg er litt mer sånn tech guy. Det er ofte litt sånn tech folk her, litt sånn smart folk i hvert fall i vår crib. Jeg tror egentlig litt sånn dekor, vi har mekket et skilt her, det har jeg fått av en kompis.
egentlig veldig fornøyd med rommet mitt. Litt rose der nå. Men jeg vil sagt at det viser identiteten min. Tusen takk. Hei, jeg heter Bendik, og nå skal vi få se på mitt rom. Hvorfor jeg mener jeg er vinneren av konkurransen, da. Som du ser, så jeg liker det simpelt, da. Men jeg mener jeg har det viktigste jeg trenger for å egentlig komme meg gjennom skoledagen. Jeg har en TV, og det er vel egentlig stort sett det. Jeg har et brannslukningsapparat hvis noe skal gå galt. Og hovedsponsoren er med oss. Det er egentlig det viktigste. Jeg foretrekker å sove uten dyne og pute. Men stort sett så er vel det. Takk for en god omvisning. Ja. Det var høy underholdningsverdighet på den. Det er mye forskjellige sider på rommene. Det er gøy. Så hvor lenge har dere bodd her da? Nå har vi bodd her litt snart 1,5 semester da. Ja. Når var det søkt deg på boligen her? Jeg søkte veldig tidlig da. I sånn februar eller noe. Fordi jeg hadde friår. Så da var jeg litt forberedt da. Jeg søkte egentlig nedre i Singsaker. Men så var det ikke plass der. Og så kom jeg og ble tildelt her, og ble veldig positivt overrasket over hvor bra det er å bo her. Jeg søkte i sent sommerferie. Og du, Bendik, du har en veldig minimalistisk rom. Er det noe god begrunnelse bak det? Ja, jeg søkte litt senere enn de andre. Søkte bare sånn 2 uker siden. Så jeg er litt mellom 2 boliger nå. Ok, så du har liksom sendt mail til sitt og spurt om du kunne bo akkurat her da? Ja, siden jeg kjente de som bor her, og så var det et lederom. Så den overgangen her funket egentlig veldig fint. Hvor mye er det du betaler i leie da? Betaler 4-4. Og da får vi med strøm og wifi og alt det trenger da. Bortsett fra vaskeriet. Det er da må du betale litt, regne med litt ekstra vei. 100 lapp eller 2 i måneden. Ok, hva synes dere er sånn bra og dårlig da med å bo på Målt? Hvertfall det som kan være litt smell er en typisk Målt-smell da. Og det er at det er veldig mange høydemeter over havet her da, og det ser man ofte ikke på kartene. Så det kan være viktig å ha en bussbillett for å, eller månedskort for å da kunne kjøre fra til og fra Gløs og til og fra sentrum. Fordeler er at du har alt du trenger her da. Det er en bunnpris rett nedi her, pizzabakeren, bunnprisen er søndagsåpen, du har kjellerne, du har bibliotek, du har loftet, du har en frisør her også, og det er treningssenter. Eget treningssenter bare for Målt. Og alt det her er liksom innenfor sånn 50 meters radius omtrent. Ja, det er bare å gå rett bort dit. Det er bestemt klart steinkastunna. Ja. Hvor mye får du i måneden for å sponse bunnpris? Det er vel egentlig bare gratis mat. Okay, så må vi fikse resten selv. Men dere kødder, ikke sant? Vi får jo. Ja, ja. Hvordan er det du har tatt opp hytta her da, for å gjøre det koselig? Uff, ja, i hvert fall, vi er litt sånn finest av furfans. Så vi har en liten Peter Panda, hvis dere har hørt om han, med hatten. Hvis dere har hørt Peter Pan, min nemesis. Det er da fra Finest Furfans, det er han. Gratis kaffe. Nå er vi på loftet. For oss er det her litt som en stue. Vi pleier å være her egentlig ganske ofte, i hvert fall helgene. Her kan vi gjøre alt fra bordtennis, fotball, til å se film eller spille brettspill. En klassiker som går her er Secret Hitler, eller kortspill. Det er også mulighet for å jobbe med skole her, og det er veldig mange som gjør det, så man kan også samarbeide og møte folk som jobber med samme fag. På Mo Sentby så har man alt man trenger innenfor gangavstand. Så hvis du kjenner det kribler litt i eggstokken allerede nå, så er Moholt barnehage her. Og her har vi verdens beste rasfrisør. Her så har vi bambo. Litt usikker på om man uttaler det egentlig, men... Her har vi Trondheim bibliotek sammen med loftet, som vi så tidligere i videoen. Og her så har vi Moholt treningssenter. Og rett der borte er bunnprisen. Og her har vi Moholt legesenter. Og rett der borte er busstoppet.
Ok, bak meg her så har vi de nye blokkene på Målt. Vi klarte dessverre ikke å lure med oss noe til å være med og vise oss der nå. Men i hvert fall greia da, at du bor sammen med 14 andre der. Da alle har hvert sitt bad på rommet sitt. Men du må finne deg i å dele kjøkken da med 14 andre. Hvis du har lyst til å få deg nye venner når du flytter til ny by, så er dette garantert stedet for deg å flytte igjen da. Det var det for dagens episode av Cribs. Gå på skudd i kommentarfeltet og fortell oss hvilke steder du ønsker at vi skal besøke neste gang. Og husk å abonner så du får med deg neste video.